Hei, mitt navn Andrea Sola. Og helt siden jeg var bitte liten, så har julen betydd utrolig mye for meg. Var det på grunn av alle pakkene? Stemningen? Alle de magiske filmene? Mammas juleribbe med sprøstekt svor? Krumkakene? Eller riskremen som vi bare ikke greide å slutte å spise? Eller alle de gode luktene? Men nå som jeg er voksen, så er ikke julen helt det den en gang var. Den har liksom mistet litt av magien. Så denne julen har jeg tidenes juleønske til mine venner, bekjente og familie. Ja, det er kanskje litt for mye å forlange, men i år så ønsker jeg meg den varmen igjen. Nostalgi. Julemagi. Sola og cola, julekalender. Sola og cola, med deilig kanelsmak. Sola og cola, hver dag helt frem til jul. Sola og cola, julekalender. Hei, og velkommen til Sola Colas julekalender. Mitt navn er Sola, og i dag så har vi besøk av en helt spesiell gjest. Selveste Rune Fjell Olsen fra Level Up. Og han... Oi, der kom han jo! Hallo! Ho, ho, ho! Er det julenissen? Hei! Det er så hyggelig at noen lager julekalender. Det er kjempeordentlig, altså. Jeg hørte at dere ikke skulle lage julekalender, så da tenkte jeg at da måtte jeg jo invitere deg. Veldig bra, jeg er så glad for at du gjorde det, fordi det er jo så gøy å lage julekalender, og når man ikke har tid til å gjøre det, så føler man at man er med på å ødelegge jula litt, ikke sant? Og det er ikke helt bra, så får bare prøve å bidra og spre juleglede andre steder. Ah, det er godt å høre. Kom inn. Takk. ta sett inn her, hadde du lyst på litt Coca-Cola? Ja, jeg sier jo aldri nei til det, egentlig. Det er sånn, akkurat nå i desember så kan det kanskje erstattes med gløgg, altså, men... Å, gløgg, ja, ok. Ja, men cola er greit, det også. Du kan jo blande det med cola. Ja, det går kanskje an, det. Har du prøvd det? Nei, jeg har ikke prøvd, men bra tips. det er verdt å prøve. Mm. Kanskje ikke. Ja, men du kan jo bare fortelle litt kort om deg selv, hvis du har lyst. Litt kort om meg selv. Ja, vi holder på med noe som da heter Level Up Norge nå. Det het bare Level Up før. Tidligere en del av VGTV, nå et eget selskap. Et indie-redaksjon, kan man kanskje kalle det. Og vi dekker jo spill. Vi anmelder spill, og vi har podcast, og livestreams, og nyhetsmagasin, og diverse greier da. Så vi har gjort dette på heltid i snart 4 år nå. Back av stere og lyttere. Så det er en veldig sånn, hva skal man si, en sånn folkedrevet spillsatsing egentlig, hvor vi får lov til å fortsatt mene ting om spill og sånne ting, selv om da ikke VG vil ha oss. Ah, så kult. Ja, det er veldig ordentlig også. En fin ting liksom. Det å kunne jobbe med dette fortsatt er både bra og viktig for meg personlig. Ja, det synes jeg også. Jeg synes det dere gjør for Spill Norge, det er viktig, rett og slett. Tusen takk for det. Det er, jeg er ikke sann liksom. Det jeg mener er at det er viktig at noen gjør det. Ja. Også, ikke sant, at noen gjør det. Og greit nok, jeg har liksom litt egen interesse av å si det, men jeg er såpass glad i spillmediet og såpass opptatt av at det skal dekkes skikkelig da. Ja. At bare noen gjør det, så er jeg fornøyd liksom. Så Ja. Ja, noen må bare gjøre det. Rett og slett. Du har jo holdt på kjempelenge også. Jeg tror
Jeg tror første spillanmeldelsen jeg leste, det var skrevet deg liksom. Åja. I VG liksom. Ja, da, jeg skrev min første spillanmeldelse i VG i 1997. Ja. Og det noen år siden. Ja, det ganske lenge siden. Ja, det har holdt på en god stund. Ja. Men jeg veldig glad I jula da. Ja. Det liksom min favoritthøytid, selv om det utrolig mye stress I ukene frem til jul, så liksom juleukene. For det ikke bare en dag liksom, det I hvert fall to uker med jul og fri og sånne ting. Det årets høydepunkt for min del også. Så det en utrolig flott høytid. Med masse sånn god familie og god mat og masse bra på TV og sånne ting liksom. Bare chill, avslappet, rolig, flott. Jeg veldig glad I jula. Altid verdt det. Ja, det koselig. Mm. Da passer du perfekt I denne podcasten her da. Ja, det var det også, ikke sant? ja, veldig bra. Men du, jeg har med meg en, også man kan jo ikke ha en julepodcast uten julegaver. Så jeg har med meg en julegave til deg I dag. Nå føler jeg meg som nissen, det så koselig. kan jeg bare ta en liten digresjon først da, fordi det å få egne barn, og det å faktisk være julenissen på julaften, altså det god nok grunn bare til å få seg barn der også. En gang I året, selv om du hater å være foreldre resten av året, så har du den ene dagen I året. Jeg gjør ikke det også. Men det så kul da, det å sitte liksom nede I kjellerboden og ta på seg nissedrakta og skjegg og alt dette her. Og så gå og være julenissen for sine egne barn, det noe av det kuleste jeg opplevde også. Så det var en digresjon, jeg ville bare nevne det. jeg skulle kanskje spart det til ekstra tipset, men ja. Jo, det jeg har med da I gave, det jo en... Det er faktisk en kontroversiell film I julesammenheng. Fordi det diskuteres jo, det en julefilm eller det ikke da? Men jeg mener jo dette absolutt en julefilm, og kanskje den beste julefilmen av dem alle. Nemlig Die Hard, eller aksjonsskyskraper, det ikke den heter på norsk? Heter den virkelig det? ja, dette jo en klassisk julefilm, synes jeg da. Og ja, den tar liksom for seg kjernebudskapet I jula liksom. Bekjemping av terrorisme og, og sånne ting. ja, selvfølgelig. Så, nei, men det foregår jo da I en skyskraper I Los Angeles, og det et juleselskap, og det julestemning, og han liksom separert fra kona si, og prøver å finne tilbake, og liksom Bruce Willis da, han liksom ute på sjøen liksom. Han drifter uten mål og mening, og mister meningen med liv og, og sånne ting, og prøver å finne tilbake til kona si, og det familiebudskapet, ikke sant? I kombinasjon med jula. Det det som gjør dette til en julefilm, ikke sant? det lages ikke sånne filmer lenger, føler jeg. Også det jo noe, kanskje litt denne Fast and Furious-serien, beveger seg litt over I den klassiske actionfilm-sjangeren. Ja, ja. Noen andre også gjør det. Men dette, det som kjennetegner disse actionfilmene fra liksom 80-tidlig 90-tall, jo en sånn lek med de klisjeene som den sjangeren skapte. Ja. Og det så mange av de klisjeene, og man forventer å se dem, og man blir liksom glad når man ser dem. Og det så herlig å se, altså måten terroristene portretteres på, måten disse slemme FBI-agentene som kommer inn og liksom så kule på slutten her, liksom. alle de tingene, også den litt forfyllet slitne purken, buddy-cop-mekanikken med han som på utsiden, og han eneste som tror på han og sånne ting, da. Det så mange av de klisjeene som jeg setter pris på, da. Jeg synes de herlige, altså. Og han som har regissert den filmen her, John McTiernan, han har jo lagd mange av de beste actionfilmene fra den perioden også. Han har lagd Predator, og Last Action, hva heter den? Last Action Hero, var det ikke det? Last Action... Ja, ja, den synes jeg koselig. Ja, ikke sant? Jakten på Rød Oktober. Kult. Han har lagd flere Die Hard-filmer også, men dette liksom... den erketypiske
actionfilmen da, fra slutten av 80, tidlig 90-tall. Den kom vel i 88, 9, husker ikke helt. 88, ja. Ja. Så, og så var det jo også, det, jeg vet ikke om det var liksom gjennombruddet til Bruce Willis, men det var vel den filmen som gjorde han til en sånn superstjerne, super-superstjerne. Han hadde jo gjort ting før. Han ble jo kjempesvær med den der, er det Moonlightning det, den TV-serien? Som han spilte. Ja, ja, stemmer det. Ja, litt sånn rollen som seg selv da, føler jeg. Både i Die Hard og i den. typen Bruce Willis, liksom. Veldig charmerende, men litt sånn farlig også, ikke sant? Ja, ja, ja. Men snill da. Snill, god på bunn, ikke sant? Ja. Livsfarlig, men god på bunn. Og så var det jo litt originalt da, med at han spilte liksom en actionhelt i Die Hard, som var... som var litt annerledes enn andre aksjonelter med at han ikke var så veldig muskuløs og sånt. Mm. Ja, han følger jo opp i, liksom, i en sjanger som var dominert av sånn Arnold Schwarzenegger og, ja. Og sånt, ikke sant? skikkelig beefcakes. Ja, skikkelig beefcakes. Han er jo ikke pusling heller da, men litt, han er jo en sånn fyr som man kan kjenne seg litt igjen i, ikke sant? Ja. Og sånn, i... Nå var han jo politimann da, så han er, det er litt urettferdig kanskje. Men det er jo litt den der Gordon Freeman som kommer på jobb. Og så går ting til helvete, og så må han bare ordne opp. Og det er litt sånn her også. Han er jo bare der for å forsones med kona liksom. Mm. Og så kommer det terrorister da. De terroristene er jo herlige da. Hans Gruber og... gjengen liksom. Åh, oh, Gruber. Åh, oh, jeg digger han. Ja, det er kjempebra også. Men det er liksom alt som er i den filmen der. Det er så herlig med sånne ting, fordi det er så mange klisjéer her. Måten historien er bygd opp på og sånt er veldig sånn formelbundet da. Men når det gjøres med liksom glimt i øyet og hjerte og gode manusforfattere og gode skuespillere og sånt, så blir det kostelig å se på altså. Fallhøyden er så stor hvis du prøver og feiler, men hvis du lykkes, så er det nesten sånn her magi også, som skapes. Mm. Så det er så mange ikoniske scener fra den filmen som bare funker fordi de har hatt det gøy da, mens de lager den filmen her, ikke sant? Mm. Den der kodeknekkeren som er nede for å fikse safen, og ja. limo-sjåføren i parkeringskjelleren, og det er liksom alle de rollefigurerne der er så herlige da. Han sleiper kollegaen til ekskona eller til kona til Bruce Willis og sånne ting også. Det er liksom så mange erketyper som blir liksom portrettert på en så kul måte da. Ja, for at det er så mange lovable karakterer i den filmen da. Ja, det er virkelig også. Virkelig. Og det er jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sett Dyer, men det begynner å bli en del. Altså jeg prøver å se den hver jul. Det er liksom noen sånne filmer som får meg julestemning da. Da er det en av dem. Det er... ja, det, jeg får varme følelser inni, men jeg bare tenker over den filmen. Mm. Så er det også et overraskende bra spill basert på Die Hard. Åh! Som heter Die Hard Trilogy. Som er... Det har jeg hørt om, men jeg har aldri spilt det. Nei, det er veldig, veldig kult også. Det er litt sånn oversett når man skal oppsummere liksom, de beste actionspillene og sånne ting. Men det er veldig, veldig bra. Og sånn... ja, kult. Følger jo filmene, de tre første filmene er ganske tett. Men det er mye mer skyting da. Mye mer action. Hva synes du egentlig om de andre da jeg har hatt filmene egentlig? Jeg har jo sett alle og liker de. Men det er liksom, man kommer ikke helt opp til første filmen da. Men andre filmen er i nærheten da. Men det er, det er liksom så typisk. Du har kanskje ved nesten et uhell da. Bare funnet gull. Ja. Altså du har skapt noe som resonerer på en måte som har på en måte overgått dine egne villeste fantasier om hvor populært dette skulle bli og sånne ting, ikke sant? Og da må det jo komme oppfølgere, og den oppfølgeren har ikke vært planlagt på en måte før de vet at dette går bra da. Og da er på en måte ikke hjertet like mye til stede i oppfølgerne. Da man kan lage veldig kompetente oppfølgere og bra ting liksom. Mm. Men det er veldig sjelden altså, at man tar noe som er så bra, og skal lage mer, og så blir det like bra. Det er ikke så ofte det skjer. Nei, det er jo sant. Så det er liksom, den første filmen har
er klart best altså. Klart best. Ja, for min del også. Men som personlig så synes jeg at den tredje filmen den andre beste da. Mm. Ja, nei, den er jo veldig bra selvfølgelig. Jeg liker den veldig godt også. Den tredje filmen, bare sånn at jeg ikke blander, det er den med Samuel L. Jackson og sånn, ikke sant? Ja, ja. Stemmer det. Ja, den også er veldig bra altså. Og det, den hadde jo også en fordel av at den hadde gått ganske mange år. Mm. Hvor på en måte Die Hard... mytosen hadde fått lagt seg litt, ikke sant? Så man kunne gjenbesøke det universet med litt nye friske øyne i en ny tid og med nye skuespillere og alt dette da. Så sånn sett så funket den bra også. Jeg likte også Die Hard 4. Jeg synes også den var kul da. Men, ja, den var kul. Mm. Jeg er generelt egentlig ganske glad i actionfilmer, og akkurat på den tida da, slutten av 80-tallet, i hvert fall tidlig 90-tall, så flyttet jeg for meg selv for første gang, og hadde VHS-spiller på hybelen min og sånne ting, og videobutikker rett rundt hjørnet, og jeg så jo alle de filmene, og gjerne flere ganger da. Siste Speider og alle disse her, ikke sant? Jeg var veldig glad i den sjangeren. Så, ja. Ja, men Die Hard er en all-time favoritt og sånn. Den er på mine topplister, sånn. Det er en kongefilm. Og så en sånn quote-ball også? Ja, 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 det er massevis. Det er massevis. Altså, du ser jo nye t-skjorter og sånne ting lages i dag med Yippie-Ki-Yay, motherfucker, ikke sant? Det er liksom, hva er det, 30 år siden? Ja. 20 år siden, nei, ikke 80, 90, 90, ja, 30 år siden blir ikke det. Og så I have a machine gun, ho, ho, ho. Ja. Ja, det er kjempebra. Det er kjempebra, og det er liksom sånn, ok, her har du, han har jo ikke lyst til å være der sånn egentlig da. Altså han skulle jo helst vært dette her foruten, han ville jo bare være der for å snakke med kona si. Det er flott da at han tar seg tid til å komme med noen kule one-liners og sånt. At han koser seg litt med å gå på glass. Ja, han koser seg skikkelig. Ja, ja, ja. Ja, det er herlig også. Og så er det jo 80-tallet også i tillegg. Sånn der tilleggsmoment som jeg synes er litt kult da. At, ja, jeg elsker 80-tallet. Det er noe med estetikken, ikke sant? Det er noe med estetikken fra slutten av 80-tallet og tidlig 90-tallet som når det gjøres riktig liksom, så synes jeg det er veldig kult også. Mm, helt enig. Men du, jeg har ikke bare med Die Hard. det mest julete på filmfronten, så det er mulig å skaffe kanskje myntak av Love Actually, men ja. En av de største julefilmer, jeg har med en juleting til, og det er, vet du hva, dette er min favorittting å spise. Det er min absolutte favorittting å spise, og jeg må gjennom hele året jobbe hardt for å ikke liksom, spise det annet enn i jula da. Det må bare spises i jula, for ellers så går du lei av det, ikke sant? Og så forbinder man det ikke med jul lenger, og så mister det mye av gleden, ikke sant? Ja, ja, ja. Men det man må spise i jula, og gjerne ofte, gjerne hver dag hele desember, det er riskrem med rødsaus. Det er så godt! Og da hjemmelagd helst, ikke sant? Hvor du koker grøten dagen før, ja. Og blander og pisker krem, ikke ferdig krem liksom, men du pisker kremen, at det blir sånn chunky riskrem med god rødsaus. Og det er, jeg er så glad i det, og jeg er så glad i det. Og som barn da, så kunne jeg spise liksom halve den svære bollen med riskrem hjemme, ikke sant? Jeg fortsatte å spise riskrem lenge etter at noen hadde funnet mandelen, ikke sant? For vi hadde da mandelen i riskremen. Bare spiste og spiste. Og resten, ikke sant? Åh, når det er fortsatt riskrem igjen i kjøleskapet, første juledag, ikke sant? Bare spise det til frokost og lunsj. Men jeg er fryktelig glad i riskrem også. Og det er, ja, det er jul for meg, riskrem. Mye mer enn ribbe og alt annet, liksom. Ja, absolutt. Det er krav for meg. Det må være riskrem på julaften. Hvis ikke, så er det ikke julaften. Nei, det er helt sant. Det må være riskrem på julaften. Og jeg til og med sånn, det er lov som en del av liksom juletradisjonen, og dra på IKEA og spise den riskremen de har der. Jeg, vet du hva? Jeg har dratt til IKEA. Det går gratis busset, ikke sant? Jeg har dratt til IKEA og spist riskrem, og så dratt hjem igjen i desember.
Det har jeg faktisk gjort. Og det ja, så glad jeg er i riskrepp. Såpass. Men vet du hva? Jeg tror rett og slett vi skal ta og spise litt riskrem nå da. Ja, vet du hva? Det må vi nesten gjøre. Og så setter vi på Die Hard. Åh, det en perfekt dag, vet du. Åh, konge, da gjør vi det. Da gjør vi det. God jul. God jul. Sola og cola, julekalender. Sola og cola, med deilig kanelsmak. Sola og cola, hver dag helt frem til jul. Sola og cola, julekalender.